Ja, så vi kommet til endasporten av Visendavøkene. Og det som vi tar av skronen nå til en snærrøverkapping. Det skulle være flere snærrøver, men vekkere hever darva nok sånn aktiviteten om det, og til det samme vi at tvei av dem som skulle ha snærrøver har finnet forfall. Så vi tar av tvei granskare som kappas mot kvarnøren i snærrøven her. Det var spennende å vite hver av dem for å vinne. Begge lukka rundt og lukka spennende evne. De får 2,5 minutt hver, og det en teljere av her nere. Og de skulle halta sine for tøyene, og det var kort tøy i tøyene i ferden. Så til det vi har dømt på. Det sitter en hel domsnevnt, og i nevnten Torur Sjurarsson, Dagmar Johansen Næss og Katrin Apol. Så i Hesebæi har lagt fram, og jeg ser 2,5 minutter hver, så får domsnevnden ut og finner en vinnere. Det kan ikke være mer spennende. Vi begynner ved Jens Christian fra Søvi og Samfunnsdelten og Setsen. Gjør så vel. Har du det med? Jeg hadde teler, så jeg må begynne denne veien. Det som jeg skal ta oss om og røyne i bevisselig om, det at førre best kunne vinne i paragrafen og i heimspolitikk. Og for å kunne i bevisselig til, så halte jeg at man må fære ut i fugleperspektiv og ikke på heimen i fugleperspektiv. Og her det 2 råk som veldig viktige. Og det ene råket maktpolitikker, og heter aktjåfellesskaper. Og de oppfører seg fullstendig imest. Og i maktpolitikken kommer alt annet på hermeie, våpnadobbing, og valgsjavnene og mittelen størveldene. Ting som GIUK, Jegvin, som stendig for Grønland, Island og UK. Det handler om raketter og droner, det handler om trygdepolitikk, og det har vi suttet kjaubader ute i Nøssafjøret, så handler det om maktpolitikk. Og det som helt særlig ved her rådene at de har sin egen dynamikk, det oppfører seg på en bestemt måte, de har sin egen logikk. Og den logikken at han som har makt, har rett. Og det betyr at han som har den største revolveren, får rett. Hitt råd hinveien, som handler om alt fellesskaper, det snur seg om at det regelbundne heimskipene, det handler om felagsregler og alt så avtaler i middelland, for eksempel ST og VTO dømer på alt så fellesskaper. Og bare nå det øyne ikke betydning, og før jeg vil ikke gjerne bli parster av VTO. Det handler om diplomati, og det som særlig det som parsten det som særlig ved dynamikken av denne parsten at her det han som har rett som har makt. Så hvis du kan bevise sier alt så fellesskapen om at vi fyller ikke time med spillereglene, ja, men så har vi du for en rett i hesen og hesen. Så det det som har gjort at vi har kunnet flotte akkurat 200, fiskemarsk ut av 200 fjordinger, og det det som har gjort at det vi skal til at vi løste trætene ved EU, da i forrige ble boykottet her, og det betyr at det eneste måte forrige kan vinne i heimspolitikken, det vi paragrafen, og det at tåse seg fram i heimen. Takk for det. Nå det Solva fra Havstående. Yeah, sometimes size does matter. Etla førskån, vi først har støtt en tøytning. Det ikke reklamestånd, og så slett ikke noe fullt, hvis noe helt til. Det handler om hervisende. Av langgrunnen det i varblomsene at tog støtt av føye samantvinnet. Tog i friskalaver kan støtten mest mån av EU-livet etla dødje hungre. Toska og huslever kledjas om vare vi øyla luttla munne, og først og togina kunne enas gløypa øyla smått djåreade. Om djåreade i sjånen størst,
så kunne larvene svølta. Eisne høyest havet fullt i føy, eller kan synes å være fullt i føy. Varblomingen, hun gjør sjåtan vøkstur i jordretnen, men sløyene og løystiene til brøytast i jordtøyene. Varet av fiskelarvene nekvar i tale, jordrettet ofta smått, men som tøyen ganger så vekser jordrettet til eldre og større stadier, og hese jo gå føye til et noe neppasilt, men det alt for større til luttlo fiskelarvene. Hetta skapar en vikvama jaunva. Larvnar har bruk for at varblomingen gjør nok av jordrettet, men tar eisne bruk for at støtten av føyene rødt til rødt og tøy. Om blomingen og kletjingen av larvene samsvarer vel, ja, så får det nok av føye, og tar veksa vel og nekvar iveliva. Men det osamsvær til dømes om larver kletjast, ta og i jordrettet og størst, ja, så kunne heiler arganger missetnast, og vi får minne vei og noen skjettene. Så da vi kan ha fisketilgang av langgrunnen, må vi minnast at det dreier seg ikke best om hvordan det vil framleit. Det snur seg eisende om hver støtten av føyene og tørveren av fiskelarvene passer sammen. Til at i heimene det så leis at vi først har støtten tøtning. Takk for det. Så for domsnevnden hører vi at takke støvet til det her. Og i myan så får vi at ha sin sånn underhalte. Så vi tar nok så gode tog, ettersom vi bare høyde tverre over her, så vi tar en lille pause på nå. Så kommer vi beina vid etter. Han som de nu skulle høre til Gunnleif Klemensen. Han har befinnet stål fra granskningar ranom til Anna Verskatland, her han har kanna vitlugge til arbeids, til veri av dagstånden og såret. Og nu har vi be han komme at fortelle til hvordan vitlugge skal nøytas til granskare. Så at jeg får be Gunnleif komme inn av paddelen, og gjør så vel, Gunnleif. Hej. Jag är fett. Jag heter Gunnar Klemensen. Jag är inte granskare, så jag är mest som björ in som pauseklon. Men jag har finnit en stol från granskare grunden likaväl till för ett arbetsmarknad och attag. Och det tog att jag arbetar i Vitluststående, dagliga som första Vitluststova i förrjun. Och det som är liksom så spela ut här att Vitlust är liksom det som kom första gång vi brukar Vitlust det som sitter vid tälten. Och jag var så som det redan jag under som gott kom från det kan gakt av Vitlust. Och det säljer vi några jag har inte skiftat vi. Hur ser det? Det glömde vi. Det säljer vi nu Värskallen kom så längt att jag valt några bölkar ut. Det var det första stiget. Och det som lukar för dessa bölkarna det är att det brukar öle lite tälter till arbetes. Det är också till stora bölkar, det är neckfolk. Och så har vi mätt om att det är neck för möjliga för att få några gagn av vidlugge för dessa bölkarna. Och det kommer ända vi att vara några helt utöjliga väläringar till dessa bölkarna. Således kan du bruka ChatGPT i din arbete. Nummer 1 ting du skal gjøre til dette, og så et byrst,
det som man kallar robot prompt och landa. Så läs just då kvar heter det pura uttøyt handla litt. Handla levelengar till så balkarna. Ja. Man kan filtra arbeid det som hender av vidlerstovan.fo til arbeids. Men det er ikke det for oss så redan om her i det. Det som jeg skulle ta oss om i det, det er noen helt utørslige ting som granskere kunne bruke vidløs til. Og noen henter ganske til vidløs og gransking og visende. Man kan også om vidløs på tvær måter at det kommer til samfunnet. Og det at vi tar granskere og visende folk og versfrøyngar som bytja vidløs ambo. Det er sånn ambåskasse vi hemmeren og seien og så videre. Men så det er en hinparseren, og det er at kunne bruke seg amboene til og smona godt. Og det er vi ikke nek som gjør det. Det er så stort siden disse amboene faktisk blir rikka. Det er jo ikke mer enn 3-4 år siden at man blir få ambo som man kan bruke til nekka. Men det er så her vidløsstående her, det er faktisk i bytje vinnene. Man kan eis, det som vi tar så om i det er at vi for hitje etter hvordan granskere kunne nøyta vidløsambo til gransking. Og hvis det er før her til så bruker vidløsambo til å granske vidløs, så er man som finner ringer oss her. Og kanskje ena for fremtiden så blir det at vi tar vidløs som granskar og gjør vidløsambo. Det er nok ena for kjøtt. Det er två ting jag vill säga Arne för inte det konkreta dömnet är vidlyge människor än vi rogan för. Hvis man följer väl vi i vidlyge hemmen så ser man här under paus och folk bara stäcka tås om det. Det är inte lugga hype. Själv om det är redan inte tås om det. Det är gott klar över. Men jag har ett döme här. Det är dömet är Noblerikar. Det är från februari i år. Här man har rönt och finns just video av vidlyge video av någon filmläggare Tyra tricks. Och det så ser ut ta teknikerna är av särskilt. Ja, det här var hade så ett halvt år sedan. Och nu får hitja och fann det bästa modellen som nu är i lötene. Och på 6 månader har jag mätt sig till detta. Det är vidlyge. Så här händer det så kan det rävliga kött. Och eftersom det är granskning av publikum så är en gåva vi. Det är en grafer. Det är en grafer iver hur så länge vidlyge kjolt kan arbeta självstövot. Det snurrar sig om början när vi sätter runt det sätta ett system upp här vidlyge skulle lösa en uppgave så klarar det några få sekund och det är sånt längst sedan men så vi är vidare kan inte show där det så utlata växer vi dubbel så länge att vi kan arbeta självständigt kända på månader det är faktiskt en logaritmisk skala jag har sett en reaprick här uppe det är det senaste modellen som kommer ut till 2020 det är lite här som det efter sen logaritmiska skala och det är sjönde hvis man så kører av linjär skala så är det så ser det ser ut alltså att det kan inte vi rokande för och ut från hässon för sätta passen också väl så kan man vänta att man i ändan för shade show att man kan tända ett vidlyge så kör det i 2-3 timmar och arbetar på en uppgave. Akkurat det här är så till programmering men man hävdar samma innanför granskning att du tänd blir det granska och kurs det är precis 18 för det.
men det ganger akkurat lukka kjøtt, det mennest akkurat lukka kjøtt. Så det er nok spesiell, man kan umynda seg nok spesiellt arbeid på henta maten. Her du bare tentrar okkurs, så kjenner du at det, og kanskje du får en e-mail til at det er ivast i omkron, så sver du mailen og så arbeider vi gjøre. Ja. Man skal nøyta vidløyke her til monagått. Det er viktig å vite til ødlund som bruker vidløyke. Vi kjenner det vel at anker du tar vid be et chatkapitet gjøre okkurs, som vi alltid ringt, så løser det bare. Så også, det er utrolig at jeg vet alt. Og så prøver man en oppgave som man selv helt burde være lykke til, og så do det slett ikke. Og til tog at intelligensen sin til åstøver i sånne vidløsmodellen. Og man har gjort noe spennende stora kanning på Harvard. Det hadde gjort det her var at jeg tok alle disse konsulentene her, delte noen bølger, det går noen bølger noen oppgaver som var snidgivende til å være oppgaver som er ordentlig godt å bruke vidløs. Og så går det en ørenbølge, noen oppgaver, her man visste at disse oppgavene her er det jeg ringt å bruke vidløs, det er oppgaver som vidløs er ringt for å løse, og så kontrollgrupper. Og utslutet var nok så ekvislett. Avverskan er å bruke vidløs muntlig oppgavene var at tar konsulentene som måtte finne oppgaver passer vel til vidløse, da fikk det 40% mer i gøskene, som er nok så avhåvers. Det var ikke sjådar livet. Det var da man ettermette ursliden til dem, så høtte 40% bedre gøske i ursliden. Men til Taimon som hadde finnet til oppgave å løse oppgaver vi vidløse, vi hjelper vidløse. Her da var vi vilja vi just ringt. Her hadde vi det altså negativ prosent, 90%. Gøskan var blevet verre. Så det er viktig å velge når man bruker vidløse, når man ikke bruker vidløse. Stadigvæk. Det er så gode modeller, man kan vente at tullen har brukt noe snakk ut det. 5 måneder går nuslemøleger til gransking og visende. Det er nå kommet til poeng. Nå får jeg gjøre noen, det er til minne om det som vi får, som det er vellenger vi får gjøre til disse bølgene her. Nå bare gjørs det til granskere. Og det er hos til hvordan man kan bruke vidløse. Kalta Kruks-dommeren en steinhør atmelding. Og dette snur seg om til det som bruker chatkapitel, det vider at ofte når du bruker chatkapitel, så vil jeg reale gjerne plisa det, eller reale gjerne hjelpe der. Da er man ikke veldig veldig negativ mot det. Da har man funnet det av. Jeg har gått rundt vi at gjøre det et byrst. Er du bida oppføre seg som en Cold War Russian Olympic judge. Og så, ja, be brutally honest, det heter rikka så vel, det er en kjente figurer, og at det skriver nek om akkurat hvordan disse her følelsene er og ned noen, så du blir chatkapitet teka til rollene, så do det veldig vel til, og det gjør at det finner nek flere feiler, og gjør nek klarere atmeldinger. Så dette var 5, atskapping, hypoteskapping. Dette snur seg om at disse modellene er ekstremt gode til å få nekkfoskått. Og det skal man røyne nødt godt av. Og det kan dømes være i fasen her man er i gang for en hypotese, eller man skal finne en neste hypotese. Det er nok så ofte man gjør det. Og her kan man køra så bysmet her inn. Her vi køra og det grønne, her kører man inn til som man nå arbeider vi, hva det skulle være. Og så får man chatkapitel til at finne på noen hypoteser, som er test, man kan teste. Og så blir man da selv for inn og gjør ut scores på forskjellige måter, på forskjellige ting. Og til sist så skal det så komme ut ved en vinnere. Og da ønsker vi at
då du brukar det så det är att vi lyckas ordla gott till att finna en husgott, ordla gott till en lista av vad vi är här. Är allt det heter ordla gott till hettar, är allt heter ordla gott till hettar. Men människan må komma in och välja vad är så den bästa beteelsen. Så det är människan bara nekv bättre till stadigväck. Det är också vi att vi skiljer bättre alla omstövningar. Nästa är vi här. Det är bättre 4 värden än ett snäre. Det snurrar sig om att det är några ting man kan göra nu. Man kan testa några ting nu som är ringa testa. Man kan finna några fel tulja som man inte alla kunde umynda sig. Man kunde finna själver. Tog att en väljare är att vi kan inte huxa om det här vi inte har huxa om. Men man kan pröva att få SMA-modellen till att hitta ett döm. Hetta döme, man kan finna på nekv i med stöm till att göra detta. Men detta är att du har en atlan fyra hur du vill göra några rönder av laboratorierna. Du har atlan att klara. Nu tillpräkt du att det är byrsta. Det är inte mig som man ska minnas att läsa byrsta. Jag läser det ut av Facebook. Det är mer för att visa hur man kan göra. Så kommer man sina procedure i det gröna. Och det som är så för hittat det är alltid kanske här kan gänga gal. Och vi hesar fast när ansar efter hesum. Och det kommer en hundastryck av hoskodon. Och det kan gott vara ödlig är ordla gå. Det blir jag då med att hvis du ständer så brittl upp om 2 tider och du spyr ChatGPT om se med 20 ting kanske har glömt. Hvis det så en lista av nya ting som slash kommer mening med ett ting du har glömt så du finner rysla jag tog spurningarna. Så det handlar om att man kan pröva att testa några ting åren har man liksom förgångt. Så har vi talt till där runt och dockor till spurnakanningar. Ett minne om det här Janne. Men som granskare brukar man öle ofta. Spurna blöd, spurna kan man utspyr folk. Nekvere. Och det man kan göra vid hässon byrste någon. Det är att man kör sin spurna blöd in. Och så tar man en person. Det kan man be ChatGPT. Finna på en person som vi kan vanta vi får utspyrja. Och så sänder man till oss det. Och så kommer ChatGPT att vi en tabell. Här det är svära utspårning som häst personer den. Men då är skriva något om vad Iva är person och i kvui svära en på andra maten. Och att det gör öle gott inled i vad kan vara gale. Och det är gott till att höra och finna troblagar. Och här är det som att man så tar en annan person och så gör det om att det. Och så en 3 person gör det om att så jag brukar det till en enlägen så vid att kunna ta sig personer som det är pura garvill hur gott det är till att ta en person. Jag gör det sista vi gör det ett tillbå på men det vi så gör och så spyr är allt i läge som tillbå någon. Då säger ChatGPT att först så rättar den några första stavvetler som inte var skriver och så säger de annars allt gott ut. Så får jag efter så skriver jag läs detta till på i jöknen brott för kvars brott ska du skriva ner vad du följer som domare av tillbånen. Vad Iva stod i, vad helt du gott. Och skriva så allt där ner och så sust taxar man om vad sidor du efter vi att du läser det till på. Och nu gav ChatGPT att nekv nejvar och nekv bedre svär. Och här var det fel. Så alltid akkurat sagt att det inte var något text om. Så var det stora vittler i sig tillbånen. Och det kommer. Det får man bara fram hvis man dorer sig sniltnare. Till döms att ge det en persona. Så det är en speciellt arbete vi. Så nummer 1. Så tog in jag med färren. Så till kunde fylla mer på Facebook och LinkedIn. Här ser jag det nummer 1 hos Gott, hvis du vill ja. Och här deilig är imest om vidlöja. Och hvis du vill lära allt tingene vi nummer 1 så äntligen på bilden av värsta. Vi kan sagt att finna på akkurat.
Ja, takk for det. Men vi bor etter domarpanelen fra Snarvkappingene, så det ser ut som det er ordentlig lenge til jeg velger meg til Hesberg. Så stor kapping. Jo, nå kommer det. Annars ekkelig spennende vi vitløyde, ekkelig og jeg har vært snakke ved vidkommende spurninger. Jeg tenkte vi kunne sett gangdøna at spurninger omfær, men det spurninger omfær, men nå kommer panelet, nå kommer Dagmar og spenninger i luftene. Verda Solva, Verda Jens Christian, ja. Jens Christian, Verda Solva, ja. Jeg har tippet, det har det sikkert. Vetta og sånt. Da. Ja, så det det var ikke lagt, og kanskje man sier det hver for meg, så passet at kursus at det var ordentlig ringt å velge, tog at vi til at de beid ut i olja vel, og de beid ut faktisk lykka vel. Og lette fram, og lukke treitner, her var en huker, her var en rei traver, og her var en nystøva, og latta fylte vi jo, og man ble klokere, men til det, vi skulle velge. Klockan check, vi måste välja. Så vi tar av allt till framlövarna som vi till var ett lite vet framför vi att man lyckas som kunde söka granskningarna för sig ut alltså det man ska se också att det var bäge. Men det var det. Och det var alltså Solva från Höståne som vinner till Gavkorset. Är hon? Nej. Så gör så väl, här är rockors, du kan köpa där rockors. Och äta ett lock annat jag som man kan köpa för det. Så. Tack för det, titt bäja. Og det som av skrånen nå, det Mila Heierslønnen som skal avdugast. Ekkelig spennende. Granskningsrådet leder hver året, og det 13. året at vi leder Heierslønn for framurgående miling av granskning. Heierslønnen kan ledes av en granskere, en Mila-følge, et langt øren som har doet ordentlig vel at Mila granskninger urslitt. Vi ber om å få oppskott inn, og etter i år så det flere imisk og ekvelige god oppskott om folk som kunne være her for sin evne at Mila Gransking kom inn. Og til Mila Gransking allmänt, til å si at man har ordentlig vært i allmänna rom, noen folk høyre om det og kommer vi oppskottet til at jeg har hørt om den eller hese her, eller hva det Og etter i her som før noen så har vi en domsnevnt, vi ombom for først Mila-folk, for fråskaparsetre og for granskigarei, og de har så valgt hver skal heirast i år. Og i nevntene Jon Brian Wittfeldt, Bergur Djurust Hansen og Dagmar Johansen Ness. Og spenninger i luftene, nå får Jon Brian Wittfeldt at avtuga hver over heiraver i år.
Gjør så vel, Jon Brian. Ja, takk for målagan. Høyre enn at vi er vi. At 3 år. Jeg har alltid sagt det i fjørøysene. Jeg har alltid at vi får lette lorsten så løsner at vi først avduga hvor det og så får vi si hvor attana. Så slipper de fra sitt og gyta, men de tar hvor, men kunne heldig takke til det kun de argumenter, de skjønner meg, de grunngjøringer som det gjelder grunn for å velge just vikmande personen. Så løsner vi til. Så tog skal jeg først avduga at Mila Høyersløn Granskingar Rasens 2025 verur læten Ona Orsting. Og så er det kvui. Fyrst syndroman, Oni Orsting utbyggven jarfrøyngur og starvast av jarfondje. Han øysne og i parstujar starvi av rymdardeplen av Oslo Universitetet. Oni Orsting har senast årene ofta gjort samrøver i utvarpi og sjølvarpi og haft framløver i imiskun sambandon, og nå djuphavsmineraler i føreskun økje, eldgås i Uslande og gransking av tintølme tja mars vysenda tøymenon som han pastor av. Dømsnevnden meter at Oni Orsting av 4 myndarligan hatt lykur krøvene til høyerslønna. Han doer sera vel at mila sina vitan og gransking til allmenningen og en latt skiljande, fengande og tjekk kvøykjande hatt. Han engasjeraver og doer vel å seta sina gransking inn i aktuelle stover og komme av nyårsstoven som gjør okkon klokare te som henter i jarfrøyene her til okkon og ærastane, ja, enn ta ute i rymdene. Oni Orsting har røysni av annan hatt varspa jaus av gransking og jarfrøye. Han har skipa fyrir allmennon tiltakje rymdar vysynd, vi lodtøku av røyndun alt sjå av rymdar granskaron. Og for nokon åren så han tar skipa i hans hemma vi øron for en holdt sérstakare framforslo vi opptøkun fra føresko undergrundene under høytenon kvosse jaua farjar. Og så det øysene kom i okkom for i øyre at Oni Orsting sama vi øron starfølge av jarfondje og i naston for å gjeve ut øyna forskunnoa bøk føresk mineraler. Og gjennom tilmelde som granskingarai heo finnje at gjeva Ona Orsting Mila Høyerslønna og i år stendur middelanna. Oni Orsting vel kjentur av føringon fyrir suina miling av vysendalion tilfære, og han doer sera vel at hotheka avhøyrarnar vi suinon stora innlide i jarfrøye. Og vi har som faun åren, så skal jeg vekna granskingarai hanta Ona Orsting Mila Høyersløn Granskingar Rasens 2025. Og så mangler jeg bare høysperson Kjolvan. Helt sier akkurat. Ræda for køla, så jeg vet ikke hva jeg sier for å jobba. Men jeg vil fortelle en litt fitta service. Det er just ofte kan for jakke skal få i. Det finnes feist vi alt mulig. Så det så handler det om en annen jakka, men ikke ordentlig. Men jeg og punkkampanjonen som var Mikael Black, vi kjenner oss veldig vel, grannar, så han ringte meg en dag til manageren til Eiver, kjent til Varjar, og konan, og han en son som olycksalig intresserad mineralen, og kan du ikke takke det av noen løte. Så sier jeg, ja, det kan godt, for en slag, for om man, jeg bjør dem om man er for tjattlaren, og jeg er for en slag, og jeg tar ikke alt mulig fram, snakker vi en rundt, han pura vekk,
8 år gammal, angstronker, og foreldrene vi, og mange gjør ikke, det her stod og hittet sin til, og vi der lunch her, en tøyma, mer enn det, for så får jeg da steg at det er veldig glad, og at vi så får jeg den med lett til G, som takk samme kvalitet, så får jeg til gå til sand, og fer her, og jeg får min skrappa leverjakka, og tållegaren under som fører sted, og så standa jeg da gå til sande, jeg og konan, Kristina, og så møtes de her av sanden, Kristina, og sier, Perry her, og snill strånkeren, så får jeg å kjøpe i barene, så det kom etter så ikke Kristina sin flennende på ham. Og så tar de fører sted, så sier han, hva skal han si ved meg? Han kom ut med en, så tesker jeg meg i øra, how is it being married to a nerd? så det var ja, nerd, søvann, men så kanskje burde være ferdig med sin mer nerd outfit ta. Men det går mye. Ja, takk for tid. Det en sånn glede, en stor heier å stande her, og mottakke hese viruslønna. Vi kjente for at Mila Vysen er ikke bare en personlig virkjenning, men halvtid er. Det er et ikke om hvordan tøyen det er. Tøyningen det er at gjøre Vysen gransking at komme fri ødel, og livende fri ødel. Mot arbeid vi gjærfrøyen, og just selv gjærfrøyen mindre åkken av, hvordan nek vi lever i en sammenheng vi gjørene, og det skipene som virker her og gjørene. Gjærfrøyen forteller oss søver, hvordan alle gjørene blir til, men ikke minst om hvordan fører var til, hvordan landsleie var til, og hvordan det avholdende brøytest, hvordan naturvandrer og tilfunge avvarsker oss bare i det og i fremtiden. Etter vitan, som ikke bare har hjemme i boken, eller kan ikke stå om, men som beinler seg og tydning for hvordan vi skiljer og omsider akkurat natur og tilvære. Og jeg har alltid hodet å sitere Johans Rasmussen, akkurat som vi kaller The Godfather of Faroese Geology. Han skriver, vet dette apropos boken som vi snakker om, så det litt reklame etter eisen i UIA, sier boken her. Og han skriver at vitan og sjølven ser ikke verd. Vi ligger i tog, hun vil nødt til, og i tog kunnleika til djever øren, så at hun kan gjøres livende i virken. Skrapt. Så jeg har alltid hatt å se det år og til som vi selv medverer chatten i Vysendal i samskifte, at vitan velger vi verd, ikke vil verd for noen vil delt, og sette i rørsle og gjøre en parster av samfunnet og kunne utlån at kjærkast om. Heppen at arbeid i Erfanget, det er en fantastisk arbeidsplass, vi donar i en starfolk, kan man si til. Og en akkurat stjåra som sitter nek fyrir, vi er skjønnelig. Vi tegger lot og kjærkje og møte opp i udartnån og alt mulig sånt. Så det er en stor stol at her er et visst arbeidsomkvarve som bare edger og gjør mulig til å mennast. Og det er noe som er takksam for. Takk tid og nevntene som er Jimmer i virkjenning. Og for å sette ljøs og tøtningen av Vysendal i samskifte står her det står heila. Takk til familiene som alltid er rundt om meg og har tål ved meg, så man gjør vi alt mulig. Og takk til startfellere, lærere, granskere som jeg har haft herrende arbeid sammen med vi. Ikke minst til nærmengar, avhørere og hitjere. Det er tikkere forvittne og avhøre som gjør samskifte om Vysendene livende. Så som onkel sier, takk for det. I'm just a nerd. Takk for det. Og ja, jeg gjør det så røvna, tror ikke om noe er en vi chat-GPT, bare stortlegger, og så tar vi faktisk, gav noen 4 år, så for annars skulle det være hjemme, så takk for det til. Detta var så Vysendal våkan i år.
Og hjertelig at lukker til vinnerne, og takk til alle ting som har lotittet, som har vært avhører, og jeg ekkelig nøgt av det kommende mål, jeg snitt utan at stjåren var i husen Atlantein, men hun har vært vi av strømmen, og det hun som har sittet i maskinrommet, og det kan godt sies. Så vi er ekkelig glad for at vi har kommende mål. Takk for alltid som har lotittet, og alltid til Kongsøtl og kommunen, og alt som har vært vi. Stora takk for det, og vi ses neste år.